Første historien om hjernekontroll. Hvorfor jeg driver med kognitiv terapi. Og det hadde seg sånn at jeg hadde ikke tenkt å bli psykolog i det hele tatt. Jeg hadde tenkt å bli astrofysiker. Jeg syntes det var så fascinerende med universet og stjernen og sånt, så jeg tenkte det må jeg bli. Så jeg begynte på matematikk og greier på universitetet, men så måtte vi ta forberedende. Og på forberedende så var det psykologi. Der stod det masse om depresjon og angst og mange sånne ting som jeg egentlig aldri hadde vært borti nok særlig. Og så tenkte jeg, tenk hvis jeg blir verdens største ekspert på universet, på astrofysikk, og så kan jeg ingenting om hjernen, det indre universet. All den astrofysikken kan jo ikke hjelpe meg i det hele tatt. Hvis jeg blir dårlig, hvis jeg får angst eller depresjon eller alt det som jeg leste om da på forberedende. Tenkte jeg, nei, jeg må heller lære om det indre universet, så bestemte meg for å bli psykolog. Det stor ramaskrik fra mine foreldre som tenkte at psykolog er en av mine raringer. Må ikke bli psykolog. Det hadde noe forandret seg på etter hvert. Men i alle fall, poenget var det at jeg tenkte, jeg må vite bruksanvisningen til hjernen. Det må jo være bra å kunne. Og jeg tenkte jeg skulle få det i vanlig psykologi. Men jeg oppdaget det etter hvert at psykoanalyse og den type tenkninger var veldig komplisert. Jeg følte ikke at jeg fikk virkelig den der bruksanvisningen som jeg kunne bruke til daglig. Det var veldig vagt og underbevissthet og komplisert. Så det var ikke før jeg kom til nesten slutten av mitt studie, så kom jeg på kognitiv terapi. Og det, yes, ok, endelig der fikk jeg den bruksanvisningen som jeg hadde hatt lyst på seg. Og andre historien min er om stankelbein. Den passer veldig godt i forhold til dagen i dag. Skal vi se, jeg tror jeg må bare slippe litt her og ta meg her, for jeg blir så plaget av at jeg ikke ser dere. Mye teknologi i dag, så. Ja. Når du tok utdanning som språk, ja. Så var det mye om id og jeg og hele for lite om kognitiv. Ja. Har den type harpa endret seg? Ja, heldigvis. Det har gått spørsmål egentlig, fordi det har endret seg en god del. Og det kan dere se til og med hvis dere bare slår opp i et leksikon. Og hvis dere slår opp i et leksikon på angst, depresjon, tvangslidelse og så videre. Hva står det i leksikonet? Jo, det står at det blir behandlet med suksess med kognitiv terapi. Så det har skiftet veldig. For eksempel nå, jeg skal faktisk begynne å jobbe på en sånn angstpoliklinikk på Gaustad. Spesialist som tredje linjetjeneste, som det kan være. Liksom, det er det ypperste landet på angstbehandling. Det er ikke snakk om å gjøre noe annet enn kognitiv terapi. Hvis skal du behandle angst, skal du behandle dette her profesjonelt, så bruker du kognitiv terapi. Så det har forandret seg veldig. Men det er likevel mange psykologer ute, sant? Det er jo tre i systemet, så det er veldig mange psykologer som likevel bruker psykodynamiske, altså id, ego, superego og sånne ting. Mange som bruker det fortsatt, og av og til så kan det virke, men som regel så er det ikke på langt nær så effektivt som kognitiv terapi. Så heldigvis har det forandret seg, det har gått litt i retning av kognitiv. Men da jeg studerte så var det litt sånn at det var veldig psykodynamisk, selv om vi lærte litt sånn adferdsterapi med å gi barn belønning når de gjorde ting riktig og sånn, så var det veldig mye snakk om det underbevisste og ego og den typen ting. Og jeg hadde fobi for stankelbein. Psykologen hadde fobi for stankelbein. Og dette var veldig plagsomt. Jeg har vel hatt dette der siden jeg var 10 år gammel, så jeg hadde hatt det i over 10 år, når jeg var midt i embedsstudiet. Og så tenkte jeg, jeg har enda ikke funnet noe som kan hjelpe meg med akkurat det som jeg har problemer med. Og det var ikke noe stor angst, men det var veldig baluba når det kom inn en sånn stankelbein på rommet mitt om sommeren. Da var det opp og vekke foreldrene mine midt på natta, vet du. Jeg kan ikke sove på rommet mitt, må ta ut stankelbein for meg. Helt krise. Og det som var verst var det at her var det noe jeg ikke hadde kontroll på. Sant? Hva skal jeg gjøre med dette her? Jeg klarer ikke å kurere meg selv. Hvordan skal jeg klare å kurere folk? Og så kom jeg over
en bok der det stod en veldig kognitiv teknikk. Altså du skulle bruke bildet, du skulle ta stankerbein og skulle sende den ut. Og så skulle du ta inn et bilde av deg selv som var ok. Det som vi kaller det for stitch-teknikken, sånn som du har sett på videoene mine. Og så sende ut bilder av det du er redd for, og så ta inn et bilde av deg selv som er ok, som er en suksess. Ok? Og så stod det at du kan kurere angsten din på 5 minutter med dette der. Jeg tenkte, nei, det har jeg ikke noe tro på. Vi har jo lært, når man spitter inn i høyde på oss, at angstbehandling tar tid. Det tar veldig lang tid, det kan ta årevis. 5 års psykoanalyse er ikke uvanlig for en angstlidelse. Du er ikke sikker på at du blir kvitt det allikevel. Her står du kan bli kvitt angsten din på 5 minutter. Det hadde jeg ikke noe særlig tro på. Men så tenkte jeg, ok, skal jeg ikke bruke 5 minutter på noe som er så viktig for meg? Ok, greit, jeg prøver. Så jeg tok stankelbein og konsentrerte meg og sendte den ut, langt, langt ut, og så fort som mulig tok inn en bilde av, yeah, ok, ok. Sånn som jeg trodde det ville se ut når jeg var kvitt forbi den. Og så skal jeg ta en liten pause, og så gjør jeg igjen. Og så en liten pause igjen, og så gjør jeg litt her 5 ganger. Det står en god. Da skulle det være kvitt angst. Jeg hadde ikke noe tro på det, så dette var i alle fall ikke det vi kaller for placebo-effekt. Jeg gjorde det nesten bare for å bevise at det er ikke mulig å bli kvitt angst så fort. Og så kom jeg ut fra min første stankelbein. Hei! Haha, jeg er ikke redd, jeg er ikke redd. Det der går bra. Da fikk jeg en sånn, yes, yes! Følelse sånn, jeg så den stankelbein, og jeg ble ikke bare redd for første gang i mitt liv som jeg kunne huske. Trengte ikke å vekke faren min for å ta han ut, trengte ikke å rømme fra rommet, trengte ikke å ta dyna over høyde. Fantastisk. Så tenkte jeg, men ok, det kom så lett. Det var ganske nært etter at jeg hadde gjort øvelsen, så jeg tenkte, dette forsvinner sikkert ganske fort. Og så kom neste stankepen. Yes! Det ble ikke redd å heller. Og så kom neste stankepen. Yes! Og hva er det som skjer da? Ser dere det? Hvorfor det opprettholder seg? Stankepen hadde vært koblet til angst før. Nå ble stankelbein koblet til suksess. Yes! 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 Det har vært yes på den måten de siste 25 årene, for å si det sånn. Så det er klart at jeg ikke er redd for stankelbein i det hele tatt. Stankelbein er nærmest symbolet på min suksess. Jeg har jo tjent så mange penger på denne stankelbein, at det er helt utrolig. For det er den jeg bruker i alle kursene mine, og det er en av de teknikkene som alle husker. Og som alle synes er veldig fascinerende, men som mange er litt redde for å bruke, for det virker litt for spesielt. Så jeg håper det at dere tar mot til dere og prøver den etter hvert. Kanskje dere har et eller annet skyld. De aller fleste har noe dere kan være litt redd for. Ok, så. Når jeg lærte meg kognitiv terapi på slutten av studiet, så tenkte jeg, dette må jo bare prøve ut om det virkelig virker. Og så hadde vi praksis da på psykologistudiet, så vi får skikkelig vanskelige pasienter på et sykehus. Og jeg tror det som hadde gitt meg, han pasienten som jeg fikk, jeg tror jeg hadde tenkt at jeg kunne i alle fall ikke gjøre det verre. Og det var så gale som det gikk. Han var en eldre mann som hadde prøvd å ta liv av seg 2 veker tidligere. Og jeg tenkte sikkert at, ok, verre enn det kan ikke du gjøre det. Så greit, du skal få lov å prøve det. Så jeg tenkte, ok, jeg skal kurere han der med kognitiv terapi. Så jeg begynte å forklare med en gang at, ok, vi skal ta tak i tankene dine. Tankene dine som fører til følelser. Så, når du plutselig føler deg ekstra deprimert, så er det nok fordi du har tenkt noe negativt om. Kan du tenke på sist gang du ble deprimert? Hva tenkte du rett før det? Nei. Han hadde ikke peiling. Dette her ser ikke ut som det stemmer med kognitiv terapi da. Han skulle jo ha tenkt en negativ tanke for å bli deprimert. Ok, men da får du en hjemmeoppgave, og det er litt sånn sentralt i kognitiv terapi. Det er egentlig mellom terapitimene at terapien skjer. Det er ikke når jeg sitter og snakker med meg. Da er det på en måte bare oppfølging og inspirasjon og lære noe nytt. Det er mellom timene det skjer. Så jeg sa, nå skal du prøve å legge merke til i veka som kommer, når plutselig humøret går ned, om du har tenkt noe negativt. Eller hva du har tenkt i så fall. Da kom han tilbake etter en veke og oppdager det at det var veldig typiske tanker som kom rett før han ble deprimert. For eksempel, han gremmer seg over at han hadde vært en dårlig far. Han var jo ungene store og voksne, hadde barnebarn og greier. Men han syntes at han hadde vært en veldig dårlig far.
då hade vi tanken sånt som fick han deprimerad och säger ok, den tanken tar vi tag i. Och så prövar vi att analysera den och prövar att finna mottanken. Ok. Kan det vara något som tyder på att du kanske var en god far av och till? Lager du mat till dig, för exempel när du skulle på skolan och det var sånt? Ja. Det har han gjort. Lærer du å klemme deg av og til? Ja, det har han gjort. Er du glad i deg? Ja, det var jo ikke tvil om. Så, men er ikke det kanskje det viktigste for en far da? At han er veldig glad i ungene sine, da kom det litt automatisk. Jo, han kunne jo være litt enig i det, så vi skrev opp alle det positive som han hadde fått til sin ene negativ. Og det tre gikk, og på 9 uker så var han helt opp igjen. Han var ikke deprimert til det hele tatt. Bare 9 uker, og det tror ikke jeg var noen som hadde reknet med at jeg skulle få til. Jeg tror det hadde bare reknet med at jeg skulle klare å holde ham fra å ta livet av seg. Men 9 uker så var han helt, føler meg helt ok sammen. Det hadde jeg ikke trodd selv en gang. Det var veldig artig. Og så flyttet jeg til Mauritius, en øy i det indiske hav, kona mi kommer derifra. Så jeg har alltid hatt lyst til å bo på Mauritius. Så vi flyttet dit, og jeg begynte med privatpraksis etter en stund. Første pasienten min, skal vi kjøre kognitiv terapi her, dette her skal gå bra. Hun var veldig deprimert, jeg brukte samme teknikken, jeg sa skal du skrive ned negative tanker, nå skal du skrive ned flere positive tanker som oppveier for dette her. Og problemet var det at hun kunne nesten ikke skrive. Det var veldig lite fint å skrive. Ala, det er en kanskje som kom bort i Norge hvis den har veldig dysleksiske ADHD-pasienter. Jeg sa, ok, jeg kan ikke skrive. Asj, ok, men prøv å tegne da. Sånn, tegne et eller annet som får deg til å huske den negative tanken, og så tegner du et eller annet som får deg til å huske den positive tanken. For eksempel, hvis du klemmer barna dine, så kan du tenke, lage en tegning av noen som klemmer barna. Hun går litt der. Og på bare 3 uker så var hun bra. Det samme han henne, nå plystrer hun når hun lager mat på kjøkkenet. Jeg skjønner ikke hva du har gjort. Jeg tenkte, wow, 3 timer, går det an å gjøre terapi på bare 3 timer? Det er ikke så mange pasienter som går på bare 3 timer, men spesielt hvis det dreier seg om ting som jalousi og den type ting, så går det ofte på 1 time. Jeg har tatt så mye penger på å ha effektive teknikker faktisk når det gjelder jalousi. For det er jeg lærer teknikken i første timen, neste time når jeg kommer igjen så er jalousien vekk. Så veldig fascinerende. Og så siste forskning under palmene. Jeg var forskningsleder for et amerikansk forskningsprosjekt mens jeg var der nede. Jeg var så heldig å komme inn i det. Men så hadde vi forskere fra Amerika som kom for å si at nå kan vi prøve å gjøre den testen, kanskje nå kan vi gjøre den testen. Og en av dem, han var litt sånn depressiv, brittisk forsker faktisk, men han bodde i Los Angeles. Så han kom, og da satt vi ofte og diskuterte da. Kom litt der. Kognitiv terapi? Ja. Ja, hva er det? Det er godt bra. Slå dere ned. Vi driver bare med motivasjonen fortsatt her, for det er ikke bra kognitiv terapi, som dere får skikkelig motivasjon. I alle fall så ble vi ofte sittende og diskutere vitenskapelige ting og sånt, og han var veldig den vitenskapsmannen på sin hals, han forskerne. Så han kunne nesten ikke si en setning uten at han hadde en referanse til en eller annen artikkel i et eller annet vitenskapelig tidsskrift. Og så likte han veldig godt å få litt sånn kognitiv terapi fra meg, for han var litt sånn depressiv type. Og så sa han, ja, det er jammen ikke mye vi vet i psykologien. Uff, fra meg, hvor lite vi vet, sa han. Og når det kom fra han, så visste jeg at, ok, dette her var en ekte frustrasjon, og dette her var noe tilfelle. Hvor lite vi vet, bortsett fra at kognitiv terapi virker på depresjon. Det var liksom det han var mest sikker på i hele litteraturen på psykologi, og at kognitiv terapi virker på depresjon, og veldig mange andre lidelser rett og slett, men det er depresjonen den begynte spesielt på. Så det kan være godt å gjøre. Så jeg håper i det kurset her at jeg kan inspirere dere. Inspirere dere til å prøve disse her tingene selv. Vi skal gjøre masse praktiske øvelser og demonstrasjoner og så videre, sånn at dere får prøvd dette her litt på hverandre. Og spesielt så er det godt å kunne prøve dette her på seg selv. Og det som er fint med å ha en sånn gruppe som dere, spesielt når dere ikke er alt for mange, det er at da kan dere snakke ganske fritt. Så jeg håper at dere kan dele. Jeg håper at dere har prøvd ting, at dere kan dele av egne erfaringer, spesielt hvis noen av dere har fobier, så skal vi kurere deg. Ingen skal gå herfra med en fobi.
for det første så kan vi kurere den på direkten her, for eksempel hvis dere har klaustrofobi, heisfobi er veldig fin. Jeg vet ikke om dere har sett den lille heisen som vi har her. Det bråker noe grusomt når man går opp og ned. Skikkelig livs opplager i dag tidlig når man skal komme. Det kan vi ha gjort. Og så skal dere få lov å på en måte prøve på hverandre, og da kan dere behandle fobien uten å fortelle hva det dreier seg om faktisk. Det er veldig genialt med denne switch-teknikken, at terapeuten skal bare forklare hva du skal gjøre med dine indre bilder. Du trenger ikke å se hva det egentlig du er redd for engang. Du skal bare følge instruksjonen om å sende ut bilder der du er redd, og ta inn bilder av deg selv som er ok. Så jeg håper det at dere slapper av etter hvert, og spesielt når vi har en stor sånn kjønegruppe her, så kommer dere sikkert fort i siget, tenker jeg. Men det er det. Så skal jeg si litt om relasjon. For det er mange som tenker det at kognitiv terapi, ja, det er litt sånn teknisk. Det er stort sett menn som driver med kognitiv terapi, ikke det? Det er masse teknisk, og så kan vi gjøre det, og så kan vi fylle ut skjema og sånne ting. Så det blir nok ikke så veldig mye relasjon når man driver kognitiv terapi. Og vi har jo hørt det at relasjon er ofte det som kurerer. Hvis den har veldig god relasjon mellom pasient og terapeut, så får den veldig god bedring. Jeg tror egentlig forholdet omvendt, fordi en får veldig god bedring, så får en veldig god relasjon. Kan dere tenke dere å gå til en tannlege? Tenk dere at du skal ha virkelig tannverk, så går dere til en tannlege, og han tannlegen, han virker litt sånn slurvete, det ser ikke helt rent ut på kontoret der. Og så sier han, ja, jeg skal gi deg litt bedøvelse først. Og du kommer med den svære sprøyta, du blir helt livredd. Ja, gå på! Og det er litt sånn røft da. Ja. Sett han sprøyta. Og så har han på seg handsker en gang, og så bor han, og før bedøvelsen har satt inn, så det gjør vondt. Og så tenker jeg, ok, forhåper det er verdt det, og så kommer dere ut. Og når bedøvelsen endelig går ut igjen, så er det like vondt som før. Får dere noen god relasjon til den tannlegen? Nei, sant? For litt så tverkefyr. Men tenk dere det motsatte. Alt er helt profesjonelt, sterilt, vennlig. Ja, jeg har satt bedøvelsen allerede, jeg merker 20, sant? Det gikk veldig fort. Og båret helt uten smerte når det kommer ut der, så er tannpinnen vekk. Sånn, sånne folk elsker en jo. Og det er litt det samme med terapi. Hvis dere får til å hjelpe folk ganske kjapt, så får dere en veldig god relasjon. Veldig, veldig tidlig i samarbeidet. Så kognitiv terapi er veldig god til å få god relasjon veldig kjapt. En annen ting som er fint med kognitiv terapi er det at man skal gi på en måte heimelekse. Jeg pleier ikke å kalle det for lekse, for det har litt sånn negative assosiasjoner for å si det mildt. Så vi kan si utprøving hjemme, at dere skal få prøve ut forskjellige ting. Og da kommer dere tilbake, og da har dere kanskje skrevet ned noe i boka si, og dere kan rose det og si, ja, så bra, du har tatt tak i dette her. Det er veldig bra. Dette her var fint, ja, så flink du var. Og da får dere en god relasjon. Rose og oppmuntring er noe som alltid virker til å skape god relasjon. Så håper jeg kan smitte dere med min optimisme. Det har dere kanskje sett allerede at jeg er veldig optimistisk. Jeg tror jeg kan få til dette her. Jeg har sett det over, skal vi se hvor mange år jeg har drevet med terapi nå. 22. Så jeg har sett at dette her virker. Det er kjempekjekt å drive kognitiv terapi. Det er kjekt nettopp fordi det virker. Jeg pleier å si det sånn at hvis jeg ikke har hatt pasienter på en stund, så får jeg helt sånn abstinens. Og det høres litt rart ut. Jeg får abstinens av å ikke ha pasienter. Det er litt fordi det gir seg veldig mye å se det. Det kan gå fra å være så deprimert og så mye angst til å bli bra på kanskje 4-5 veker. Hvis det er angst du må gjøre, så kan det komme tilbake neste gang og si at angsten er vekk. Yes! Sant? Det er så inspirerende å gjøre det. Jeg husker når jeg kom tilbake til Norge etter at jeg bodde i Mauritius i 14 år, så begynte jeg på spesialiseringen her. Og der advarte disse foreleserne oss om at det er lett for å bli utbrent i dette yrket her. Mange unge psykologer som brenner seg ut nesten en gang. Og må være veldig forsiktig så ikke dette skjer med dere. Tenk, utbrent av å drive terapi? Det som er så gøy? Nei, det. Og da tenkte jeg, jeg er faktisk sånn anti-utbrent. Jeg må bare ha pasienter. Jo vanskeligere, jo bedre. Det er litt det som er artig med å begynne på den angstspesialistklinikken på Gaustad. Der er folk som er oppgitt av alle. Sånn at jeg har først gått i første linje, så har jeg gått på DPS, ikke blitt dratt, og så kommer jeg til oss. Yes! Sånn.
Og jeg husker det pleide å le av meg når jeg jobbet på DPS, da distriktspsykiatrisk senter som det heter. Hvis det var en pasient som hadde liksom så tjukk journal, og det begynte å lese opp, her har vi litt traume, angst, sosial angst, litt rusproblem, litt psykotiske episoder, personlighetsforstyrrelse på toppen, eller på bunnen, eller hva vi skal si. Så begynner alle å se på meg og si, ja, please, please, den pasienten har jeg lyst til. For du har altså mange ting å ta tak i. I stedet for å se at det er veldig mange problemer, så ser jeg at her er veldig mange punkter du kan hjelpe akkurat den pasienten. Det har mye å jobbe med. Du kan gjøre litt med traumene, du kan gjøre litt med personlighetsforstyrrelsen, du kan gjøre litt med det psykotiske, du kan gjøre veldig mye med angsten, du kan gjøre veldig mye med depresjon. Så kan dere kognitiv terapi, så kan dere få til mye, mye mer enn dere har fått til hittil. Nå har dere helt sikkert fått til en god del ting, men det blir en helt annen optimisme. Så jeg håper at jeg kan klare å smitte dere med dette. Og så, sist men ikke minst, en av de flotteste tingene med kognitiv terapi, og der kom inn litt den jeg fikk til slutt, akkurat jeg håpte på når jeg ble psykolog, jeg fikk bruksanvisning. Sånn at hvis det skjer noe med meg nå, så vet jeg akkurat hva jeg skal gjøre. Og selv om jeg er psykolog, og selv om dere er, driver som behandlere, så vet dere veldig godt at dere slipper ikke unna dere heller. Alle kan ha psykologiske ting, og spesielt i yrket dere skal det være veldig lett at den blir veldig mismodig, at den blir veldig nedfor av å drive med behandling og så mye elendighet. Så dere trenger spesielt å kunne bygge dere opp selv. Og da er disse teknikkene helt ideelle. Til å bygge dere opp, til å ta tak i depressive ting som kommer, angst som kommer, og så videre. Og det er helt perfekt å gjøre for å lære disse teknikkene. For å skjønne hvordan disse virker virkelig fra innsida. Hvis dere har et eller annet smått eller stort som dere kan bruke det på selv, do it. Det er veldig godt til selvhjelp. Det er veldig godt dere kan hjelpe familiemedlemmer også med dette her. Kan vi hjelpe våre egne familiemedlemmer? Ikke det liksom, kan ikke drive terapi med sine egne, kan vi det da? Det lærte i alle fall vi på studiet. Må ikke prøve deg å drive terapi med kona di. Ser vi at det kan være et problem, for jeg tror ikke så mye på meg innenfor familien som pasienter, det er sant. Men fordi det her dreier det seg om at du skal lære den andre personen noe som den personen kan gjøre mellom samtalene. 24 timer i døgnet for å holde seg angstfri, depresjonsfri og så videre. Så det er ikke det at jeg skal sitte der som en sånn søppelkasse og bare ta imot, og det skal tømme seg og så videre for meg. Dere skal ikke trenge å gjøre dette der. Dere lærer folk hva de skal gjøre for at de skal ta tak i disse tingene selv. Og det er det dere kommer til å se, at det er en rød tråd gjennom hele dette her, at det er hjelp til selvhjelp. Og det er veldig mange som jobber på DPS, sykepleiere og sånt, på disse distriktspsykiatriske sentra, som er litt frustrert fordi de skal egentlig ikke drive terapi. De har fått beskjed om at det er legerne og psykologene som skal drive terapi. Og så tenker jeg, ja, men her får vi jo masse, nå lærer vi jo å gjøre terapi. Får vi lov til å gjøre dette her da? Dette er dere trenger ikke nødvendigvis å definere det som terapi. Dere kan tenke at dette her er psykoedukasjon, som vi sier på fint, altså vi lærer folk hva de skal gjøre for å kunne kontrollere seg selv. Ok, litt til før vi tar pause. Så, det hele greiene dreier seg om er tankens kraft. Dere tenker dere det? At folk kan gå i døden for en tanke. Ja, altså soldater for eksempel i Norge under krigen, sant? De var jo villige til å offre seg. I Amerika så er de villige til å offre seg i andre land, fordi de mener at det gjør det for demokratiet i Amerika, og så videre. Vi har jo soldater i Afghanistan, sant? Som mange har offret livet, de vet at de kan komme til å offre livet. Ja. Ok, så tankens kraft, hvis jeg tenker at dette her er det rette å gjøre, så gjør vi det. Selv om det går helt mot alle prinsipper om at vi har lyst til å holde oss i livet. Kan dere tenke dere en annen måte der folk kan gå i døden for en tanke? Som kanskje nærmere det dere kan oppleve. Selvmord. Ja, selvmord, sant? For det er pasientene som tenker det at nei, for det første livet er ikke verdt å leve, jeg har det så vondt. For det andre så er jeg sikker på at alle rundt meg får det mye, mye bedre bare jeg forsvinner, for jeg er jo bare et lag.
Og for å trene så må man ofte bestemme litt her selv. Og hvis vi har de tre tankene, så er det veldig lett å puffre over kanten og prøve å ta livet av seg. Men hvis vi kan forandre de tankene til det motsatte nesten, så er det veldig beskyttet mot det, faktisk. Jeg har hatt mange pasienter som har hatt akkurat den tanken, nei, det er så fælt, jeg må få lov å ta livet av meg, og jeg er bare til plag for alle. Jeg gjør ingenting godt for noen som helst. Spesielt en som hadde begynt å bli deprimert etter at faren har stått livet av seg. Så det var for så vidt lett å få meg til å skjønne poenget mitt. Og sa, ok, nå har du mora di, du er litt gammel etter hvert. Som har allerede mistet en mann i kjølmål. Hvis du nå tar livet av deg, hva tror du kommer til å gjøre det for å gjøre med mora di? Tror ikke du at du kommer til å ødelegge henne fullstendig hvis du gjør det? Tror du hun tåler litt det der? Det har han ikke tenkt over. Jeg sa, ja, det må jo jammen tenke over, for jeg tror det blir slutten for henne. Altså. Jeg tror ikke hun får skikkelig sammenbrud. Hvis du skulle prøve på dette der en gang. Ok, neste gang når han kom tilbake, så hadde han tenkt seg veldig godt om, og han sa, nei, jeg er helt bestemt, jeg skal ikke ta livet av meg så lenge mor lever. Ok, så da fikk han en sjanse til å komme seg ut av dette her. Jeg har hatt flere sånne pasienter som skal komme tilbake til deg i morgen, der hvis du får deg til å skjønne det, at det kommer faktisk til å ødelegge veldig mye for andre ved å ta livet av seg, i stedet for å hjelpe deg til å få et mer avslappet liv, så ødelegger du livet til det andre ved at du tar livet av deg. Ah! Når jeg skjønner det, så har jeg en veldig god blokkering mot å faktisk ta livet av seg. Placeboeffekt, har du hørt om det? Sikkert. Det betyr at en kan gi noen en sukkerpille. Ikke at den smaker søtt, men bare at det skal være en pille. Det kan være kalsiumpille for den saks skyld. Som ikke har noen effekt. Og hvis folk tror det er smertestillende, hvis de tror det er antidepressiva, hvis de tror det er antipsykotika, virker veldig bra. Det er en helt uaktiv pille, det er ingenting i den pillen som kan hjelpe. For jeg mener, den smerten gikk vekk. Den depresjonen løftet med en gang. Det var skikkelig bra. Kognitivterapi? Ja! Nei, det går bra, det går bra. Så, nå ble det fullt hus da, så bra. Ja. Så, placebo. Det er veldig kraftig, og dette er et stort problem i medisinindustrien. Det er deres største problem, faktisk. Tankens kraft er så kraftig. Når de skal prøve ut antidepressiva, så må de gjøre det sånn at de har for eksempel 100 pasienter som er med, som er varierende grad av deprimert, så må de gi 50 av dem. De må få en placebo, altså bare en sånn kalsiumpille eller en eller annen slags pille. Det kan være tom sånn gelatinkapsel for den effekten. Andre uka får den ekte antidepressiva. Og så sjekker jeg det etter hvert, så lager jeg sånne kurver. Og så ser jeg at etter en vek omtrent så begynner depresjonssymptomer å gå ned. Dropper skikkelig flott, sånn fin kurve nedover. Men, den dropper akkurat like fort på placeboen. Så de som går og tar disse sukkerpillene, det blir så mye bedre, det blir så mye bedre. Da dropper de godt ned og så begynner de å flate ut etter hvert. Og da ser de at ofte så flater placeboen ut litt før antidepressivene, at du blir litt bedre av en antidepressiva enn du blir av en sukkerpille. Men det er så lite at det har nesten ingen betydning. Det er hvis du søver 2 timer mer, det er nok til at du får en liten forskjell på placebo og antidepressiva. Og hvis det gir en placebo som gir litt fysisk symptom, munntørhet eller et eller annet som får deg til å tro at du har tatt en ekte medisin, så er det like god resultat som antidepressiva. Det vil si at det kunne sannsynligvis ha gitt nesten hva som helst som har litt bivirkninger, kalt en antidepressiva, og det ville virket veldig bra. Så tankens kraft er så sterk at selv om du får et veldig aktivt stoff som kan være så sterkt at du kan gå i en mani faktisk, hvis du tar antidepressiva, hvis den tar det litt for mye, og en er typen, så kan den gå helt opp i å bli manisk av det. Så sterke medisiner, og likevel kan vi få like god effekt av en sukkerpille. Bare det at da blir du ikke manisk. Du bare går opp for å forvente at du skal bli normalt bra av den pillen. Så, har du hørt om nocebo da? Kan dere sikkert tenke dere hva det er? Det er det motsatte av placebo. Men det kan være veldig farlig. For å si det sånn. Hvis dere gir folk inntrykk av at det problemet de har er veldig alvorlig, og at det er veldig vanskelig for dem å komme seg ut av dette, trenger sannsynligvis minst 6 års terapi
for å komme seg over den traumen. Ok, det kommer til å ta 6 år. Tankens kraften. Folk begynner å tenke at dette her er veldig vanskelig. At dette tar det 6 år å bli kvitt, så tar det ofte 6 år å bli kvitt. Ja. Ja, eller tilbake til placebo. Altså, det fungerer jo ikke sånn i praksis. Mm. Nå er du inne på akkurat det som er problemet, ikke sant? Mm. Altså, det er nocebo som i dag i størst mulig grad blir ofte brukt. Det blir fortalt. Ja. Her er så alvorlig at jeg anbefaler deg å begynne på det været. Ja, antibiotisk. Ja, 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 ja. Og gjerne unge. Så jeg har sagt at de tror på det. Ja, ja. Så du sier, for det er du som psykolog. Så hvis flere hadde praktisert placebo, ja. Men sånn funker det ikke. Da er du i tilfelle en av svært få som har ferdig boks med sukkerbiter. Ja, ja. Og det, ja. Det trenger en for så vidt ikke. Nå skal dere høre veldig godt vitenskapelig oppbacking på at å gi vitamin B6, vitamin B12, jern, kalsium, magnesium, passe på at alle vitaminer er på toppnivå. At alle mineral og elektrolytter er på toppnivå. For eksempel eldre personer som går på blodtrykksmedisin, som er vanndrivende, kan veldig godt lett få hyponatremi. Sånn at legerne sjekker ikke dette der helt, og selv det ligger helt i nedre skiktet, bare det over den kritiske verdien, så tar det ikke hensyn til. Jeg hadde en pasient som fikk hyponatremi av å ta vanndrivende middel, sant? Og det skjøt så mange ting, sant? Det går på do hele tiden. Og når hun slutta med blodtryksmedisinen sin, og faktisk så at blodtrykket holdt seg bra likevel, så ble hun så bra. Det ble så mye bedre. Så en kan faktisk gi folk omega-3, en kan gi deg vitamin D, vitamin B, vitamin C, jerntabletter og så videre, og si det at vitenskapelig så viser det seg at når du tar en kombinasjon av alle disse tablettene, så fungerer hjernen bedre, og mange av disse depressive symptomer, angstsymptomer, aggresjonssymptomer, spesielt på unger, ADHD-symptomer på unger, kan gå vekk bare en får opp denne kroppslige balansen. Så på en måte så er det en veldig god placebo. Det har i hvert fall ikke nok særlig bivirkninger. Og på den andre siden så gjør det noe ekte med kroppen også, at det er godt å passe på at kroppen fungerer. Det blir ofte oversett. Det er utrolig mange kroppslige ting som kan gi for eksempel psykotiske reaksjoner. Ja. Alle slags forgiftningstilstander og så videre kan gi psykotiske symptomer og så videre. Antihistamin kan gi det. Forskjellige andre allergimedisiner kan gi psykotiske symptomer og så videre. Så man passer på at kroppen fungerer, at kroppen ikke har for mange farlige stoff i den bors, for å si det sånn. Så for så vidt så kan vi lage til en sånn god placebo-greie med at dere virkelig ser at du kan få veldig mye ut av, og forskningen viser det faktisk, du kan få veldig mye ut av å få, kan jeg kalle det, nutritional status, som det sier på engelsk, altså hvordan sier det på norsk? Ja, altså at den har nok næringsstoff, at den får det riktige næringsstoffet. Kanskje at den ikke spiser alt for mye kunstige tilsetningsstoff. Jeg oppdager det med meg selv at når jeg har vært i Sverige, så kjøper jeg masse sånn svenske godteri med litt forskjellige farger og veldig kunstige egentlig. Tar jeg en 3-4 av disse der, så er jeg helt sånn, jeg kunne brukt det som sovemiddel. Sannsynligvis fordi det er så forferdelig mange e-stoff, det skal jo ligge i disse her med boksene der i et år om gangen, sånn folk skal bare forsyne seg. Så e-stoff og sånt kan være et stort problem for mange folk, og det å kutte ut melkeprodukt for eksempel, kutte ut gluten, kan være en kjempegod placebo. For det føler noe gjerne nok spesielt, og dette her er mange som har fått god effekt ut av. Autister for eksempel kan få fantastisk effekt ut av å kutte melk og kutte gluten. Grunnen til det er at melk, hvis du mangler et enzym i tarmen, så blir melk splittet på en sånn måte at den ene delen blir en sånn opiat. Sånn at du blir faktisk ruset av melk. Og disse ungene er helt gale etter melk. De vil ha melk hele dagen, fordi det får en rus av det. De sitter sånn selvstimulerer, sant, i sin melkerus. Hvis den stopper melk for disse folkene der, så kan det bli mye bedre.
Og dere kan bruke den litteraturen som eksisterer på dette her, til å gi en veldig god placebo ved at, ok, du prøver å kutte ut melk. Og det er en som fikk kjempegod effekt på ADHD-datteren sin, ved å kutte ut melk. Jeg er ikke sikker på om det var en ekte effekt, eller om det bare var placebo, men hun klarte seg fint uten Ritalin. Bare å kutte ut melk. Det gikk en stund, og så begynte hun med melk igjen, men hun holdt seg likevel bra. Men altså nocebo-effekten, det at vi får folk til å tro at du er nærmest hjerneskadet. Er du deprimert? Åh ja, det er en ubalanse. Du må gå på antidepressiva resten av livet. Bare tull. Bare tull. Jeg har brukt dette her. Jeg trodde det en gang på 1970-tallet. Men 5 år senere så hadde jeg motbevist den ene serotonin-teorien som dere sikkert har hørt. At det er for lite serotonin. Du må få opp serotonin igjen. Medisinerne øker faktisk serotonin, men det trengte det egentlig ikke. Det er ikke for lavt på serotonin. Men det er en kjempefin måte å selge medisiner på. Så det får folk til å tro at det er noe galt med hjernen din, og du må ta disse tablettene for å holde deg bra. Og folk tør jo ikke slutte. Tør ikke slutte på disse medisinerne. Hvis legen skal få deg til å slutte, så slutter det ofte alt for brått. Da får du en abstinens. Da får du en angst- og depresjonssymptom som et resultat av at plutselig så er det vekk det stoffet som holdt deg litt oppe. Og en veldig artig case på dette her var en mann som var med i et sånt forsøk på antidepressiva. Han visste ikke om han hadde fått placebo eller nektemedisinen, men han ble så deprimert midt i dette studiet at han tok hele pilleboksen og bare kastet den innpå, og sa, ok, vi er ferdig med dette, orker ikke dette livet. Og han ble så dårlig, og i ørska så kallet han seg til akutten da, ble lagt inn og stod veldig dårlig til med han. Blodtrykket gikk ned, og jeg trodde ikke det skulle klare å redde. Og så tenkte jeg, vi må jo bare ringe til disse her forskerne som har sett han på den medisinen her, og vite om det finnes noen motgift. Så jeg ringte og sa, dere må bare bryte den blinden, som vi sier, og finne ut om han var på medisin eller på placebo, i tilfelle hva slags medisin dette her var. Og så fant jeg det ut, og så sa jeg, nei, men vet du hva, god nyhet da, han er på placebo. Han har bare tatt en hel haug sukkerpiller. Når han fikk vite det, så stabiliserte alle symptomer seg. Det var ikke noe fare for livet lenger. Og så lenge han trodde at han hadde tatt en hel boks med antidepressiva, så var han faktisk døden nær når det gjaldt disse her tingene som de kunne måle på akutten. Så kraftig kan dette her være. Hypnose, smertefrihet og andre realiteter. Glemmer, ja. Jo, har dere hørt om hypnose? Dere er sannsynligvis litt i trans allerede, ikke dere det? Dere ser helt sånn fiksert ut. Men det går fint an å hypnotisere det aller fleste. Det er egentlig et talent hos pasienten, og egentlig ikke hos hypnotisøren. Men for folk som er hypnotiserbare, så kan de få til det mest utrolige. Jeg husker i USA så hadde de lov å bruke hypnose som underholdning. Så, og det tenkte sikkert en blanding av underholdning og litt sånn psykologi. Så hele high schoolen som jeg gikk på i USA et år, vi var invitert inn for å få et hypnoseshow. Og hun sa, nå skal dere folde hendene sånn, og skal konsentrere dere om et punkt på panna her. Konsentrere dere om det punktet blir mer og mer avslappet, blir mer og mer avslappet. Du hører på min stemme, og du vil avlyde min stemme, og du hører på min stemme, og du vil avlyde min stemme. Og du vil høre på min stemme, og nå klarer du ikke å ta hendene fra hverandre. Jeg gjorde sånn med en gang. Jeg var så stolt over at jeg ikke var bilden av hypnotisøren, men så jeg noen spesielt som satt helt på første ben. Det stod sånn at du fikk ikke hendene fra hverandre, og sa you. Så kom fram 5 som ikke klarte å ta hendene fra hverandre. Da. Men de visste at det var ekstra hypnotiserbar. Og jeg husker jeg var en av de som var i klassen min. Han tenkte, han fikk en veldig kjekk oppgave da. Han fikk en veldig kjekk hypnose. Han sa, nå har du røntgensyn, så du kan se gjennom klær på alle som sitter her i salen, unntatt de som går i grått. Og hun hypnotisøren var kledd i grått da. Så han så ikke på henne helt annet. Han sa, han hadde det gøy, så han så alltid på meg. Og hvis du sier til folk som er hypnotisert da, som er hypnotisert, bare, nå begynner snart jeg danser 3 grønne menn i hånda ditt. Så det hadde jeg aldri trodd. Og hvis det er ekstra hypnotiserbare, så kan dere si, nå skal jeg brennmerke deg med en skikkelig sånn varm. Den her blyanten som har skikkelig overopphetet. Og så, du bare har tatt på deg med en blyant på deg.
hvordan skal du gjøre sånn, får du lov til å gjøre sånn? Og så, ja, men så kommer det litt av blemme også, hvis den er liten, så ser bare sånn. Klarer kroppen å reagere på at jeg trodde det fikk et lite sånn. Den. Så tanken er utrolig kraftig. Så her har vi noe som en berømt psykolog som heter Wayne Dyer sa. Han sa, you become what you think about all day long. Hvis dere tenker over det, hvis dere har gått en hel dag, og tenkt skikkelig gode tanker, virkelig gleder dere til noe som skal skje, har det vært en god dag? Yes! Nesten uavhengig av det som har skjedd i den ute verden, hvis dere bare har gått ut. Gleder meg til det. Oh, livet er godt! Sånn, så har dere jo hatt det godt. Så hvis dere har gått en hel dag og bare gruer dere til et eller annet som skal skje, gruer dere voldsomt til en eller annen avtale eller noe, og er redd for at noe negativt skal skje, og tenk på alt det negative som finnes i livet, har det vært en god dag? Nei, nei, nei. Så det er tankene våre som egentlig er livet vårt. Og Wayne Dyer, han hadde en litt artig opplevelse med datteren sin. Hun fikk en sånn stygg eksem i ansiktet. Alle legerne som de gikk til sa, nei, men ikke bekymre dere for dette, det går over når det kommer ikke bare til. Men hun var ikke mer enn 8 år gammel, så han tenkte, herlighet, skal hun gå med denne fæle eksemen, helt om hun blir 12-13 år gammel. Og til slutt så kom det til en litt sånn holistisk lege. Det er litt artig med det huset her, dere har sikkert sett reklamen der nede, 70 terapeuter, 70 forskjellige tilnærmingsmåter. Så her er mange healere og folk som driver med veldig alternativt. Og han Wayne Dyer kom til slutt over en lege som var litt sånn alternativ, og så han hadde sagt til henne jenta, du, vet du hva, du kan snakke med den eksemen din, du. Ja, visste ikke det, nei, du kan snakke med eksemen din, og bare be han om å gå vekk. Spør om ikke det går bra, at den eksemen din kan gå vekk. Ja, wow, 8 år gammel, vet du, så hun tok jo dette for god fisk. Og Wayne Dyer, han hørte jo hver dag, så hørte han oppe på rommet, ja, snakket med eksemen sin. Og det gikk et par veker, og plutselig var eksemen vekk. Så var en der, hei, du snakket med eksemen din? Ja, jeg snakket med eksemen din. Ja, hva du sa da? Hva du sa da? Hva du sa til eksemen din for å få en døgnet? Det får ikke du vite. Så han fikk aldri vite hva han hadde sagt til eksemen din. Men bare dette der med at, ok, går han å snakke til et symptom og få det vekk? Sannsynligvis. I alle fall hvis de har veldig tro på det, så kan det bli en veldig god plassering. Så om vi bruker ting som ikke har helt, skal vi si, demonstrerbar effekt. Hvis dere har tro på det, og klarer å få pasienten til å tro på det, så vil det sannsynligvis ha en effekt. Og da er det vitenskapelig basert å faktisk bare legge litt tjukt på. Og se at forskning viser, og kognitiv terapi, så kan vi heldigvis si med hånda på hjertet, at forskning viser at dette her er viktig. Men dere kan godt være litt ekstra entusiastiske om at dette her kommer til å gå bra, så øker dere placeboeffekten. I stedet for å være veldig, ja, muligens, ja, kanskje du kan få litt effekt av dette her. Men da får dere noe seboeffekt, så dere skal være forsiktige med det. Så tankene er vårt liv, så klarer vi å forandre tankene våre, så klarer vi å forandre livet til det bedre. Da er vi klart å begynne på det konkrete, så nå tar vi oss et kvarter. Og da skal vi se, dere er litt praktiske personer, så hvis dere klarer å organisere sånn at vi får fukte vattnet som jeg har tatt ned der. Så har jeg kaffe med meg, i alle fall. Så må jeg finne en tesje der for meg. Jeg kan klare å tømme ut av den her, så jeg må av og overkjøpe litt. Vi kan sikkert bruke det bordet der bak, nesten der lager en god plass. Kan jeg bruke det bordet der bak? Ok, så til omtrent 17 år her, så kan jeg litt for sent tilbake til Norge, kjøpe på Kiwi og kjøpe ost og keks, vin og, nei, ikke vin, ost. Men vi kan ta litt alkohol til vin, og så tror vi at det er vin, sant? Så blir vi helt stille.